Illa domtur för att lära Guds ord så som det talar. Det här vill fegin vera. Det här skojte jag om er. Ganga tutjo. Ja, det gör jag. Det skojte jag om er. God över paven den som rätt i ödlun som han säger. Kan du fortälja ödlun kvarjon? Jag är 4 Timoteus 2. 4 Timoteus 2. Fra Edlo. Hör Guds ord. Lät kvinnorna lära och i kvirre vi atlar i undergivne. Sart också nekva til Luigis tu som han skriver til Meinhøtten Korint. Nu leser vi det som han skriver til Timoteus. Apostelen Paulus skriver hetta til Timoteus, som var pastorer i Efesus. La kvinnorna læra og kvirre. Vi atlar undergivne. Han sier han gav ikke kvinnen lov at tala, men å være i kvirre og være undergiven. Han skriver det samme her. Du har et annet vittne her på en. Enn og et vittne. Tid. Det er restsokka devla pakk. Og de som halda vitt av noen. De får ikke min stol. De er kalldømder av Guds åre. Men jeg lover ikke kvinno at fralæra. Eller at tilrena mynduløyga iver mannen. Minns du ikke hva stod i Genesis 3:16? Tråan tun skal være til ektamannstuns, og han skal stjøtna iver ter. Og hva stod i Jesaja 3:12? Om frafallna Israel. Kvinnor stjøtna iver taumon. Det var den fulaste skammen som hoksast kunde. Og det enn? Værende ta, så det så enn. Det som god lærer i sin åre, det møgnar god til evige tøyer. Han brøyder ångan tøymøgning. Men det lov vi ikke kvinner å fralære, eller at tilrena myndeløg over mannen, men å være kvirre. Si du fri, halt munn og tid og lusta. Tog at Adam var fyrst myndavur, sujan Eva. Og Adam var ikke tøypavur. Hva skal tøypavur mersker? Vittløytur, tøltur, lokkavur, nesadrien. Vittløytur. Tøypavur, daravur. Adam var ikke daravur. Adam var ikke tøypavur. Men kvinnan, Eva, verande tøypa, var i misgjerne. Her var det hun skal være frelst i badnaføying, omtarhalt i afram i trygg og velvild og høylaløyga vi hausemmen. Ja, la kvinnorna lære og kvirre vi atler undergivne, men det lov ikke kvinner fralære. Så sier de at det som Paulus måtte, han sier, jeg lov ikke kvinner fralære. Nå, men det er parallelt stikket til det som er løs og Janne. Og sørste innslag, og 4 Korint 14, 4-8, og her sier han til bøyen ikke herren. Så her kan du si at vi er sammen bare hetta vi hit, kan du si at grunden til at han ikke løvde kvinner og fralære, det var til at herren er givet av oss på. Er kvinnerne var ikke der som skulle løye og styre, og tale, og sitta vid røyre, og hava myndeløygan. Iverhøver ikke. Jeg lover ikke kvinner å fralære eller at tilrena myndeløyg over mannen, men at være kvirre. Han slipper ikke lære, altså lære fra seg, han slipper ikke være lærere, altså, av Guds åre, eller at tilrena myndeløyg over mannen. Særst du øyn som stender oppe og taler og lærer Guds år, han utøver myndeløyga. Det gjør han. Guds myndeløyga.
Han talar Guds myndelaga, Guds ord. Kvinner kunne saktans bera vittnesbord, de kunne vittna, de kunne synja. Kanskje enda et møte, men tar plåser ikke at tala under møte. Tar plåser ikke at læra. Tar plåser ikke at være hirar eller eldstar. Det er det altså ikke. Og jeg taler ikke mine meninger. Jeg taler det som Guds ord sier. Det kan du bare ete. Og så sier han, kvoi Eva ikke slipper, eller evenar ikke slipper at fralæra eller hava myndelaga. Vet du hvor det er? Men det stender er. Tog at Adam var først mynda av sujan Eva. Til nummer 8. Adam var først mynda av sujan Eva. Hikk etter innslag nummer 8. Her snakka vi om til at Gud skapte mannen til sin kjøls. Han skapte kvinnerna til mannen. Han skapte kvinnerna til... Hvor var mannen skaptur? For Gud. Hvor var kvinnan skapt? For mannen. Og Adam var ikke tøypaur. Det var ikke hette grunn nummer 2. Grunn nummer 8 er til at Adam var først mynda av sujan Eva. Grunn nummer 2 er at Adam var ikke tøypaur. Men Eva var tøypa av armen. Guds ord viser okkur det. Skal hon så ruse på mannen og hava myndelaga iver honom? Nei. Aldrin. Ongan tøy. Det kommer ongan tøy at konefolk er rå iver mer. Fyrst skal være en stinkande gammal dronker. Det skal jeg heldur være. Enn det. Adam var ikke tøypaver, men kvinnan verande tøypa var i misgjerne. Hon var i misgjerne. Hvor var Adam? Hvor fall Adam? Skal jeg si at det er hvor? Det var til at han elskar i Eva mer enn god. Til samme grunn av hvor Salomon fall. Alla konar som han hei finnet tøl hans hjärsta bort fra herran. Hvor fall Samson? Vaikur for konefallet. Ja. Elskar du god mer enn konefolk? Så velstatt. Så er du visar enn Salomon, sterkare enn Samson. Og hjertan, og i andan. Men så skal du gjøre det av sånn. Amen.